Ring meg! Han ringer for en ord. Ring meg! Er det en trend som går på YouTube, og som har gått på YouTube i ganske lang tid, så er det hvor YouTubere og bloggere sender inn spørsmål til dere om dere kan sende inn bilder om hvem som ligner på meg. Eller deg. Formulering har aldri vært min sterkeste side. Jeg har bedt dere om å sende inn bilder fra celebrities som dere mener jeg ligner på. Og jeg har fått inn en god del, så jeg er veldig spent på hva dere har sendt inn. Så jeg tenker, Lego! Forresten først, så må jeg spørre dere om dere husker den sangen her. Fordi jeg kom over den på TikTok, og jeg bare, finnes den? Så til dere som er mitt kull. Kanskje litt yngre, litt eldre. Kanskje dere husker denne, men jeg husker den så godt. Og jeg, oh my god. Og når jeg fant den her på Spotify. Oh my god, praise the Lord. Jeg ble kjempeglad. Her så har jeg bildene dere har sendt inn, og jeg tenker vi starter med Markus. Den ene her har jeg hørt om før, den andre her har jeg ikke hørt om før. Men han sendte inn dette hvertfall. Noen ganger fra jeg ser gamle bilder av deg, så sess. Så Markus mener at eldre bilder av meg fra da jeg var yngre, så ligner jeg på sess. Jeg synes jo sess er verdens søteste dame. I love her, she's funny. Og så har vi også Hilde Lyran, som spiller i Mot i brøstet, eller som spilte i Mot i brøstet. Trine, kjæresten til Nils. Og det ironiske er jo at jeg og Markus, vi var jo faktisk Trine og Nils på Halloween, og Hilde Lyran kommenterte bildet vårt, og det her kommer jeg til å være stolt av for resten av mitt liv. Jeg elsker Mot i brøstet av hele mitt hjerte, så jeg ble veldig starstruck for å si det sånn. Men Hilde Lyran har jeg hørt flere ganger, og det synes jeg er veldig gøy, fordi hun er en veldig, veldig pen dame. Så, thank you! Her er det også en som skriver, det bildet her minner meg Loki om hun som spiller Trine Mot i brøstet. Ok, sånn ser på bildene dine fra Halloween, er dere jo jævlig like, what the fuck? Jeg kan se den. Jeg selv synes at jeg kan ligne på Trine fra da hun var, eller Hilde Lyran da, fra da hun var yngre. I hvert fall med brunt hår. Men når jeg også tillegg fikk de krøllene, så synes jeg at jeg ligner enda mer. Her er den som skriver Emma Roberts, i alle fall de her bildene. Jeg aner jo ikke hvem hun er, men jeg vet ikke helt om jeg synes at vi ligner så fryktelig mye. Kanskje litt på håret. Jeg har jo en veldig spiss nese. Hun hadde en litt rundere en. Jeg har jo også veldig markert kjeveparti. Jeg føler ikke hun har så veldig markert. Så har hun mye større lepper enn meg. Øynene er like farge i hvert fall. Jeg kan se trekk. Jeg kan gjøre det. Jeg synes hun er veldig, veldig søt, den jenten. Hvem hun nå enn er. Og så er det hun sendte meg det her. Jenny Skavlan. Den har jeg aldri hørt før. Men hun er jo en veldig, veldig pen dame. Jeg har jo snakket med henne et par ganger. Altså, hun er en av de mest glade. Gladeste, sier man det. Mest glad personen jeg har møtt. Hun er så... her oppe, og man blir ikke noe annet enn superlykkelig når man er rundt henne. Jeg synes hun er så søt, og hun er så hyggelig. Utseendemessig så kan jeg kanskje skjønne det litt. Hun også har litt sånn kjeveparti, sånn som meg. Nese, øynene ligner kanskje litt, håret. Ja, jeg ligner kanskje på flere når jeg har brunt hår, da. Men Jenny Skavlan, hun er så søt. Og så var det som sendte meg hun her. Hun, Sara, er det ikke det hun heter? Sisteplass.blog.no. Jeg vet ikke om mange av dere husker henne, men hun regjerte jo bloglistetoppen i 2012 eller noe annet. Hun ble jo tidenes hit. Veldig, veldig kul jente. Om vi ligner, det synes jeg ikke. Hun er mye rundere i ansiktet enn hva jeg er. Og jeg synes egentlig ingen av trekkene våre er like. Men jeg blir veldig glad for at du synes vi ligner, for jeg synes hun er en veldig, veldig pen jente. Hun forsvant jo ganske kjapt hun. Mener du å huske at hun sa noe om at det ble for mye eller noe? Ja, det kan jeg forstå. Her er det som skriver, det lignet på deg da du hadde rødt hår, Ariel. Det hørte jeg altså mye da jeg hadde rødt og langt hår. At det lignet på Ariel fra Disney. Og Ariel er jo... en cartoon, men hun er jo en pretty cartoon. Jeg skal jo ikke klage på det. Her er den som skriver, du ligner litt på Hannah Stocking. Hun eller vet jeg ikke hvem er, men hun var jo, wow, jævlig pen. Jeg kan se det med øynene. Hun har litt lysere øyne enn meg da. Jeg har litt mørkere grønnfarge på øynene mine. Men hun også har litt sånn sterkt kjeveparti. Så jeg kan kanskje se det i visse vinkler. Men hun var jo helt nydelig. Hvem er hun her? Hun har jo også litt sånn høy panne sånn som meg. Jeg har kanskje ikke så veldig høy panne, et av sørene. Jeg fikk høre fra mamma at høy panne var et skjønnhetstegn. Så jeg gikk jo rundt som ung og bare,
Jeg er en skjønnhet, jeg er veldig pen og vakker fordi jeg har en høy panne. Men jeg har jo en ganske vanlig panne da, men ja. Så, sendte meg det her. Trodde dette var deg første gang jeg så den. Hva er det her for noe? Grevinnen sang, kaptein Sabeltan. Men jeg zoomer inn, så kanskje jeg kan se det litt. Ja, da så gjør den jeg. Grevinnen, er hun en karakter i Sabeltan? Nå skal jeg hevne det som skjedde med greven. Jeg sto på den høyeste klippen. Ja, men jeg er ok. Hun er jo mye bredere enn meg i ansiktet da. Jeg er ganske smal i trynet, men med rødt hår. Men med rødt hår, ja, kanskje. Og så fikk jeg en som sjokkerte meg litt. Her er en som skriver, du ligner på Maria Stavang. Jeg og Maria, jeg tror ikke vi kunne vært mer ulike. Hun er blond, hun har bredere ansikt enn meg. Jeg tror hun har hun har blå øyne. Maria Stavang er jo en utrolig vakker jente. Vi ser veldig forskjellig ut. Men takk for komplimentet. Her er det en som skriver, av og til synes jeg du ligner på hun Cecilie Steinmann Ness i den ene episoden av Kollektivet, der hun maser et eller annet om mensen. Aner ikke hvorfor, men jeg tenkte på deg da jeg så hun. Da legger jeg meg ned her. Akkurat det bildet her, når man zoomer inn på det, ligner på meg fra da jeg var, ikke baby, men da jeg var 6 år gammel. Men i eldre år, så vil jeg kanskje ikke si at det ligner så fryktelig mye da. En som har sagt at jeg ligner på nakenkant. Ligner jeg på en nakenkatt? Jeg ligner jo ikke på en nakenkatt. Nakenkatter synes jeg er veldig, veldig fine. Men jeg vil jo absolutt, altså jeg vil jo ikke ligne på et dyr. Og spesielt ikke en nakenkatt. Men heller en nakenkatt enn en katt med masse hår. Her så er det også noen som har sendt meg at... Michael Fassbender. Hva faen er det? Ja, synes du vi ligner? Han er veldig kjekk da. Og så her så er det en som skriver at hun synes jeg ligner på Helene Skogstad, og da ble jeg så glad, for jeg synes Helene er så vakker jente. Hun er så naturlig og fregner, og hun er så pen, har så fint smil, hun har en smittende latter, og hun er... She's gorgeous. Så det her, den her ble jeg veldig, veldig glad for. Det synes jeg er veldig stor pris på. Thank you. Men det var de egentlig som har vært å nevne. Jeg har så veldig rar energi da. Du, dere med pupper. Har dere kjent på at når dere ikke har på BH, og står sånn krumma ryggen sånn her, og så gjør det sånn, at puppene bare smeller rundt magen. Smell, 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 smell. Så sånn er jeg, og sånn er du. Og vi har det bra. Men yes, det ble en veldig kort video, men jeg håper at dere likte videoen. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om det er noen dere mener jeg ligner på. Så skal jeg gå gjennom og sjekke de ut. Kanskje lage en video til, fordi jeg synes det var veldig gøy. Gjerne kommenter i kommentarfeltet også om hva slags videoer dere har lyst til å se fra meg fremover. Så skal jeg prøve å få det til. Om det er noen nye serier dere vil jeg skal begynne med, Nelly blir sunn, har jeg tror jeg har lagt på is. Enn så lenge. Trening i korona har ikke vært verdens beste følelse, for å si det sånn. Så, men ja. Jeg løper litt for meg selv her og der og sånn. Det er liksom det jeg gjør. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere likte, gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!